Tommy? Ser jeg bra ut? You wanna go for a ride? Ser det snitt bra? Jump in. Ine Marie fra Eid. Hi, Bobby. Ser jeg bra ut? You wanna go for a ride? Ser det snitt bra? Jump in. Ine Marie fra Eidsvoll jobber som modell og danser. Og denne skjønnheten vet hvilken effekt hun har på menn. Min effekt på den motsatte skjønn vil jeg si at de blir veldig fort tiltrukket av meg. Så det er vanskelig å komme seg unna meg. Jeg vil beskrive meg selv som en snill, sta og en jålete jente. Jeg liker at gutter er bestemte og tar litt kontroll. Samtidig som de må behandle meg som den prinsessen jeg er. Det er ikke ofte jeg blir likt av jenter ved første møte, og det er fordi at de ser på meg som en veldig bitchy jente, og at jeg blir en konkurrent. Jeg ønsker å bli husket som den peneste jenta i hele Vinland på Ex on the Beach.